folkens. Jeg vet dere elsker den serien her, og jeg vet dere savner den. Så derfor, slapp av. Jeg fikser. Jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode av Slapp av, jeg fikser. Jeg skal da også starte videoen her, denne episoden her med godlyden selvfølgelig fra Noko. For dem dere som ikke vet det, så er jeg selvfølgelig også Noko-ambassadør. Det å ha fokuset på riktig kosthold og trene regelmessig, det er seriøst. Det er livsviktig for å bli en enda bedre gamer. Så skål folkens, vi starter en ny episode av den fantastiske scenen her igjen med en Noko. Skål! Så det har ankommet en helt ny oppdatering i spillet, og jeg gleder meg utrolig masse til å vise den frem til dere. Vi kan endelig ta og gå liksom high level, high end. Nå har vi liksom et lowballer, så vi har kjøpt sånne små hus, ikke så veldig store hus. Nå kan vi endelig gjøre det luksuriøst, for å komme oss på den skalaen hvor vi har jobbet oss ut av ghettoen, jobbet oss ut av dritten, og endelig kan vi ta oss og gjøre det high end. Derfor så er vi tilbake her i selvfølgelig mitt lille hus. Vi har muligheten som sagt til selvfølgelig å oppgradere noe som er da luksuriøst, ettersom da det er en Luxury DLC. Så går vi bare inn på kontoret vårt her nå og bruker laptopen, Map of Jobs, og her har vi da selvfølgelig Luxury Flipper, som er den nye utvidelsen, eller den nye DLC-en til House Flipper. Så vi har et oppdrag her nå som er da business as usual, a businessman with extraordinary taste, wants to have an apartment close to his company headquarters, bla bla bla. Så han har basically kjøpt en leilighet i samme lokale, eller samme leilighetsblokk da, som på en måte hans business er. Så vi tar selvfølgelig å akseptere det her. Vi skal da også oppgradere hans leilighet, sånn som vi ser her allerede nå. Wow, wow, wow. Fy flate for en fin leilighet her. For en sinnssykt fet leilighet. Det som er så fett med det her, det er jo at det er muligheter for oss til å faktisk kjøpe leilighetene som vi gjør en arbeid for. Vi gjør en jobb for dem, og så har vi muligheten til å kjøpe dem etterpå, og det synes jeg er dødsstilig. Så ikke se bort fra det, folkens, at vi skal ta, faktisk ta oss og flytte ut i den lille scenen her, i den episoden som kommer frem her nå, så ikke... Ikke være overrasket hvis vi flytter ut. But I wanted to drop in and walk you through the job. I like to have full control of the situation at all times. I only have a few minutes. The helicopter is waiting and its engines are still. The helicopter with its engine. Veldig sånn mørk og dyp som businessman. For furnishings, pick something stylish, top class only. Okay. Money is not an issue. Are we clear? Selvfølgelig. Penger, folkens. Penger er ikke et problem her. I want you to turn this area into a spacious wardrobe. I've left specific instructions in our contract. I'll pay you when you deliver your side of the agreement. Slapp av, bro! Slapp av! Altså, du skjønner, eller? Slapp av, jeg fikser! Vet du at du har Nordavind på saken, eller? Du har Madda freaking Fredrik på saken! I trust my secret is safe as you, selvfølgelig. Altså, det er ikke noe lur på her. Jeg digger dere cutscenes her, de er så sinnssykt fett. Ok! Vi fanget en heis vi nå! Nei, ikke da, vi ikke fanget en heis, beklager. Her var det jo bekmørkt da. Skal vi se, hva har vi nå? Skal vi se? Se her da. Tron lights, ey! Veldig fantastiske lights, jeg. Ok, så vi skal tydeligvis ta oss og kjøpe allerede noen painting som skal ta oss av på veggene. Ok, jeg liker alle for starten her nå. Kjøpe noen i hvert fall som skulle være large, men det går ikke hjem. Du kan ikke kjøpe dem large. Kanskje... Kanskje her igjen der. Og så kjører jeg på med der igjen. Samme, bare vi kjører med på andre siden. Veldig viktig å få dem synkronisert etter da. Og så to stykker til. Så tenker vi å kjøpe i small, tenker jeg. Og så har vi en her. Og så har vi en på siden her. Og så på den andre kjøper vi en small til, men vi skal ta den... Her, og den skal vi ha på andre siden. Så når du kommer inn her da, så får du på en måte sånn luksuriøs feeling at her kommer du inn, og her er det masse painting, så er det på en måte på. Men en ting som jeg virkelig kommer til å legge ned klage på, det er at det er alt for dårlig lys her, så det er fullt mulig vi faktisk tar og så legger inn noe mer lys her. Vi får se i alle fall på hva budgetet etterpå, men som han sa, penger det er et problem, så slapp av, jeg fikser. Så da kan vi egentlig ta oss og åpne dørene her nå, på å se på hva det er her. Veldig stylish og veldig fett med sånne åpne, open doors som det her, ass. En forferdelig lyd på ham. Forferdelig. Skal vi bare få lyset her, og... Altså, jeg vet ikke helt om jeg er imponert over lyssettingen her, ass. Det vet ikke jeg. Skal vi av og på. Her er vi selvfølgelig litt bad, da. Kan vi skru av det? Alright. Så det vi skal ta oss og gjøre her nå, vi skal egentlig altså selge litt randet. Vi skal da også remove trash. Jeg vet ikke om det er så veldig mye maling. Hva hører jeg for nå? Aha, det er walk-in closet her, da. Det er walk-in closet her, vet du. Med glass, selvfølgelig. Ja, ikke sant.
andre ting her også. Har vi noen lyspitter som vi kan ta og skru på, eller? Inn på rommet her. Fett. Veldig kult. Veldig lite og veldig dårlig belysning på veggen, ass. Det må jeg virkelig si. Vi har liksom de LED-chipsa her, men de er jo grusom. Ok, så vi kan da få ta oss da, folkens, med å rydde opp med en eneste gang. Jeg tenker at det er ikke noe vi kan trenge å vente på i deltatt heller. Så da får vi bare ta og så kaste ut egentlig alt av glass, og vi har andre ting her, og skal se kake og greier her, vet du. Å, de har kaker. Kødder det. Champagne, Doritos er det her, og vi må ta oss og ordne seg litt denne bedre til oss. Virkelig. Ja, det her fungerer ikke helt, det her fungerer ikke, ass, mann. Det her fungerer ikke. En ting er litt at du er rik, med en fyr flate. Vær en mann, ja. Som i alle fall du, forhåpentligvis, er. Og da så rydder du på etter deg, hæ? Ekte menn, rydder du på etter seg. Og har du vaskedame, så skam deg. Late. Lille drittunge. Altså, det her minner meg jo egentlig mer eller mindre om en barnefest, da. Eller barnebursdag, egentlig. En faktisk en voksens mannlighet. Altså, det er seriøst ille. Masse Doritos som har vært den tacofesten her. Nei, det går ikke. Vi må selge. Vi må selge med en gang. Hva vi kan selge her da? Vi kan selge herje. Hva skal vi selge noe av det her? Bordet kan vi da også selge. Da har vi selvfølgelig en sinnssyk opprydningsstubba, men jeg merket at det var mye mer enklere for meg egentlig å selge og rydde opp egentlig alle sammen. Der da. Selvfølgelig. Koselig pace kan vi ha her også. Hvordan har Doritos overalt? Steika sa at han har battet meg Doritos overalt her. Den battere meg har det. Vi skal ta oss og fjerne poster som er tydeligvis en eller annen plass her. Where's the poster, hæ? Det må være her. Grusomt. Æsj! Stygt! Kjempestykt. Sånn, ja. Skal jeg selge det her også? Åh, takk Gud, hæ. Takk Gud for at jeg får selge det driten her. Åh, altså, skal du bruke LED-lys, Kiss, så må du ha det i hvert fall riktig farge. Kan ikke du ha brukt det i sånn støgg? Det ser ut som urin, jo. Skjer, ja. Nei, ok, jeg trodde det hadde krasjet her nå. Det eneste er så stygt at det krasjet. Det krasjet spillet mitt. Herregud. Men denne rei, kjør nå på. Fjern her. Fjern her. Og der igjen. Sånn. Har vi med LED-chips? Fjernet denne og har grusom vann, forferdelig. Skal vi selge noe her? Nei, skal vi ikke selge noe. Mhm, men det må være det her, det må være det. Selge det, selge det. Nei, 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 nei. Ok, vi skal av, vi skal av, vi skal av. Æsj! Fjernet! Drite. Sånn. Hva med jeg skal ta oss selv? Enda med LED-strips, men hvor er det LED-stripsene da? Åh, det er det jævla julelyset her, ja. Steika den typen her. Der da, endelig. Nå, vet du. Her har du riktige greier. Her har han riktig LED-stripe. Enda bare med julelys på toppen her, ja. Du er seriøs, du er en vulgær type, Kiss. Du er en vulgær type. Jalla, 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 greit. Men da kan vi også gå opp på da. Skal vi sjekke hva vi kan ta oss til å gjøre her. Har vi noe lys her, eller har vi ingenting? Selvfølgelig. En ting som jeg liker er at han bruker halogenlampene. Og dem er jo ekstremt klar. Jeg elsker jo halogenlampene. Så kan vi fjerne den glassen her også. Sånn, går vi inn her. Han har hjemmekino, Kissen her. Han Kissen her har hjemmekino. Han har hjemmeskine, men han aner ikke på hvordan han bruker LED-lysene. Han har raffet den riktige farge på ham. Her hadde jeg å si. Forbannet barnebursdag, he. Forbannet barnebursdag. Har vi vært med, jeg skulle kanskje ha den litt sånn fotlena og litt hele pakka der egentlig, men det er noe så. Men jeg ser at han ikke vil ha det her, han. Han vil ikke ha det, han. Nei, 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 men denne greien, den. Skal vi fjerne her jo, kanskje. Det skal vi selvfølgelig gjøre, skal vi selge sofaen nå. Det skal vi også gjøre, fjerne her han nå, ja. Ja, hva er det egentlig han ikke vil ha? Det er også han og det fete rommet her, da. Vi har fått... Ok, jeg har fått et valg også. Da tror jeg kanskje vi går inn på rom nummer to her, egentlig, for å se. Hva er det egentlig vi skal ta, og så skal vi se, selge den der, ettersom den skulle uten av. Men det skulle den ha. Det skulle den ha, selvfølgelig. Veldig, veldig fint soverommet. Nei, det var det ikke, kudda. Æsj! Det var kjempestykt. Forferdelig var det. Forferdelig. Forferdelig var det, faktisk. Det var ikke pent, beklager. Ikke bordet her, fjerne, fjerne, fjerne. Kanskje vi kan kaste den ut vinduet? Kaste! Woo! Ha det. Nei, selvfølgelig var det ikke lov til å kaste ut dere. Selvfølgelig kunne vi kaste ut dere her, he. Selvfølgelig kan ikke dere skane dere her. Hva er det med denne typen her? Åh, kan du gå og legge deg din forbannet potet? Vær så snill, bare. Men hva er det egentlig med denne typen her? Altså, tror jeg det er et prøverom, eller? Og så har han en seng her også. Jaha. Ja vel. Da har han en seng her også. Da skal vi selge alt det som er, tror jeg. Det synes jeg var et veldig, veldig klokt valg, kompis. Det synes jeg var et meget klok valg. Fjern her igjen nå. Men jeg digger jo leiligheten da. Altså, det kan jeg ikke si noe på. Jeg har faktisk veldig, veldig lyst til å kjøpe den her igjen, faktisk.
Ok, så la oss da i hvert fall starte i første etasjen her nå, for nå ser jeg at det faktisk begynner å bli morgen her nå, så vil si at da får vi enda med lys inn, synes jeg at det kanskje blir litt finere. Men det skuffer meg fortsatt at jeg faktisk ikke har med lys, altså. Det skuffer meg faktisk veldig mye. Jeg får litt sånn vondt i hjerterota mi, egentlig, ettersom han ikke har med lys enn det han har, og det er litt vondt faktisk, det er vondt. Jeg er ikke så veldig glad at det er så veldig, veldig mørkt. Det skal enten, jeg liker at du har muligheten da, at du kan ta og bruke funksjoner med lyset, sånn enten kan jeg ha mørkt, eller så kan jeg ha veldig lys, eller så kan jeg dimme det, eller sånn. Jeg liker i hvert fall å ha muligheten da, på mellom kjempelyst og kjempemørkt, liksom, om du ønsker det. Her skal vi også ta og kjøpe sofa og painting, så et måte på. Enda ny her, da kan vi få kjøpe i akkurat samme farge da. Men, slapp av, vi skal ikke gjøre det. Vi skal ikke gjøre det. En dark grey, tror jeg kunne få seg veldig, veldig fint innpå her. Skjønner ikke hvorfor i det hele tatt vi skal ha en sofa her. Det er hvem vi har laget skal sitte her. Er det sånn, er det en tannlegestasjon liksom? Hvorfor i alle dager skal vi ha en sofa her? Men, det er ikke opp til meg, som sagt. Det er det ikke. Her også, medium. Passer vel sikkert veldig, veldig fint inn her. Han er på hver sin klokke av... Ha det på hver sin side av klokka. Tenker jeg blir veldig, veldig stylish. Veldig pent. Typ, veldig sånn klassisk artsy leiligheter her også. Men da har vi også selvfølgelig en mulighet til hva vi skal ta oss gjøre her. Da kan vi ta oss og være med om to greier. Vi skal da, oi, vi har inspirasjonsbok her også. Hvor vi har på en måte sånn Red Gaming Room. Red Live Strips. Og det var et måte på. Se på det her, faktisk. Se på det her. Magisk, ja. Magisk. Eller så har vi muligheten til å ha det som... Åja, det er gulv her, ja. Det er gulv, ja. Dra meg baklengs, selvfølgelig også. Brown panels, hvordan ser de ut da? Jeg vet ikke hvordan det her skjer ut på gulvet her, men det som slår meg nå allerede nå, det er det her. Uten tvil. Det er marble-greiene her, så magisk ut, ass. Ja. Det trenger ikke være dumt. Det trenger ikke være dumt i hele tatt. Choose a wall finish. I don't really know, ass. I don't really know. Denne wallpaperen her så jo faktisk dritstilig ut det også. Så det begynner å skje ganske så bra ut, det vil jeg virkelig si. Nå får vi også enda flere valgmuligheter på møbler som kan ta oss og kjøpe. Og da ser det ut som... Alright! Fett. Furniture. Jeg tenker den mørke her, ass. Den mørke her så veldig fedt ut. Kan kjøpe den i gull da, kanskje. Eller kjøpe den i mørkegrå, kjøpe svart. Svart på svart, kjøper du aldri fjellet. Ok, så da kjøper jeg i hvert fall den. Den var ganske fett. Det er digg igjen. Desk. Det som er greia her nå da, face up, lift up, det er nice, kult. Det som er på en måte greia her, det er at jeg vet ikke, altså, jeg har lyst til å prøve ut egentlig å se på hva som fungerer, og hva det egentlig ikke som fungerer, altså, I don't really know, men det er på en måte det som er problemet nå. Det er på en måte at jeg ønsker å se på hva er det som fungerer, og hva er det ikke som fungerer. Alright, folkens, så har jeg brukt litt tid på å oppgradere dette gamingrommet her. Så bak den døra her, så skjuler seg det feteste gamingrommet du noen gang kommer til å se. Du har absolutt alt du noen gang kan drømme om. Følg med her. Er du klar? På 3, 2, 1. Ta-da! Hæ? Er det fett, hæ? Er det fett? Er det dritnice? Altså, jeg er veldig, veldig fornøyd på alle fall på hvordan det her ble til slutt. Jeg er super fornøyd på hvordan det her i alle fall ble til slutt, ass. Dødskult. Jeg digger det rommet her. Jeg er selvfølgelig sånn solen her bare for egentlig å vise frem dere game-PC-ene dere pakket her. Men, selvfølgelig, jeg skulle gjerne gjort litt mer på det rommet her. Men ettersom at budsjettet mitt er ikke så veldig mye lenger, så er dere her det sluttresultatet. Så om vi drar videre, så er det her som er igjen, rett og slett. Vi skal ta oss og kjøpe en god del objekter her nå, eller en god del ting som skal ta oss og være på det rommet her. Det ser også ut som det skal ta oss og være gjesterommet, så det er veldig, veldig greit. Jeg digger i alle fall bare tanken på at man kan ha et gjesterom. Veldig stille. Madrassen skal selvfølgelig være hvit. Putene, hvit, hvit, hvit. Eller kanskje kjøre det. Light grey. Kommer vi ta og kjøre det på her. Light grey. Det tenker jeg er en veldig, veldig fin farge. Å kjøpe meg her. Ikke noe blått eller noe tull, ass. Nei, glem det. Ah, fjern dere da. Fjern dere. Bedding. Mørk, svart. Kan vi ha den i light grey den her også. Og detaljene kan selvfølgelig ta oss være hvit. Metall. I don't know hva det er for noe. Glass. Skal få lov til å være... Ok, så det er beina det, ja. Alright, nei, vi har i hvert fall tatt å kjøre på og kjøpe den her. Kjøpe hvordan den her i hvert fall utformer seg. Og den ble veldig, veldig pen, altså. Veldig, veldig pen. Åh, digg. Dritstilig. Jeg digger i hvert fall når du går ved den der.
veldig stylish i alle fall å ha plantene her. Sånne mirror module kan vi ta altså kjøre på med her rett i midten i stedet for, så det mulighet til å speile seg i midten, selvfølgelig. Speile er også veldig viktig, så se på hvordan det ser ut, of course. Project Sunrise. Hvor herren skal være plassen, jeg vet ikke. Ja. Vi har faktisk veldig mange paintings også, så de her kan ikke være så veldig stor. Og det som er så synd da, at liksom jeg føler på en måte trang at jeg må ha med dem her også. Så det som på en måte, det jeg skulle ønske jeg kunne ha et stort maleri her, men det ser dessverre ikke ut som det lar seg gjøre. Så kan vi ha med den mørke der, og så har vi vel en mørk til her nå, som vi har i small. Jeg aner ikke på hva her, ass. Jeg har fått ingen veldig sans på hva faktisk det her er. Sånn. Åh, osten min slår inn her. Osten min slår inn. Sånn. Pent. Og så på toppen her, så kan vi selvfølgelig få en liten break, hvor vi har en medium painting, som selvfølgelig ble stor. Æsj, den ble for stor den da. Den ble for stor. Da blir den i hvert fall små. Den var faktisk veldig, veldig stor den her da. Det irriterer meg. Irriterer meg når Marianne skal være så stor som den var. Da håper jeg den her er like stor, og hvis ikke så klikker jeg. Ja, den er like stor. Kult. Yes. Da får jeg i hvert fall kurert det for rosene, men litt randet. Og så skal vi også leie noen floor tiles. Den er grei, selvfølgelig. Dark walnut, etter annet, bla bla. Kjører på med der. Ikke inn her, ikke inn her, men resten her nå. Sånn. Og sånn. Og så på tuppen her også. Her var lagt. Pent. Veldig, veldig pent også. Da fikk vi i hvert fall fullført det. Litt lite lys, det må jeg ærlig innrømme, så derfor tar jeg å kjøre på, siden vi har i alle fall litt denne med budsjett til å kjøre på med å søke opp en halogenlampe. Men kanskje vi er så heldige at vi har faktisk muligheten til å finne andre lys. Sånn. Skru på. Mye bedre. Mye, mye bedre. Kjører i hvert fall litt mer enn det vi gjorde. Kult. Veldig, veldig stilig. Så da, folkens, da har jeg fullført absolutt alle oppgavene som da ble tildelt. Nå endelig får jeg spille tilbake enn å performe litt bedre. Jeg vet ikke hva som skjedde i sted. Men jeg gleder meg utrolig, utrolig masse til å se på hvordan før og etter bildene ble. Så derfor trykker vi bare på enter her nå. Og vi kan ta fullføre jobben for 242 000 kroner, som vi ser at vi får det. Jeg har jobbet i rundt 50 minutter i en times tid. Så da trykker vi bare på complete, og da kjører vi på å se på før og etter. Forferdelig måte på hvordan jeg tok bildet på, men ja, veldig mye bedre. Veldig, veldig mye bedre. Det var en strålende forandring, altså. Hotellfølelse. Fantastisk forandring. Se der, ja. Se her, ja. Mye bedre. Mye finere. Her også. Ikke så mye hokus-pokus her, men egentlig mye bedre. Soverommet ble jeg faktisk ikke så imponert over. Men veldig, veldig mye bedre generelt, egentlig. Var det sent vi ikke fikk med så mye av baderommene som ble forandret på seg, men i alle fall, sånn enig i alle fall det. Jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg setter veldig, veldig stor pris på det. Jeg håper virkelig at du liker denne her, og gleder deg til enda flere episoder av Slapp av, jeg fikser. For dere vil, folkens, slapp av, jeg fikser. Håper jeg kjører det i hvert fall. Men i alle fall, du får ha en superfin dag videre. Du får kose deg, tror du må se. Du får legge en stor tommel opp i videoen her hvis du allerede ikke har gjort det. Du får ta og kommentere på hva du synes. Da abonner på min kanal hvis du allerede heller ikke har gjort det. Og så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.